Vi liker å tro at femmilstraseen i Holmenkollen er kanskje den tøffeste i, i verden, men løypen i Vallefjemme er i alle fall ikke nok enklere. De bildene her gikk jo viralt. Det er ikke ofte vi ser folk stoppe opp sånn sett her for å ta seg en liten pause, litt som å se oss selv gå på ski. Men du vet vel hva som skjedde med Anna Kjærbjateva, Kristian? Du, akkurat her så, det her er vel ikke der å klive av rennet, men nå sliter hun med det som heter hard hjerte, der plutselig du får ekstremt høy puls, så jeg hadde en dialog med Markus Kramer, som nå er trener for det russiske landslaget, og hun hadde vel noe som 240 puls der å klive av. Nei, så det kan være forståelig at du da tar en liten pust tilbake, og det er jo viktig å kontrollere da, å få ned pulsen medisinsk. Så jeg skal ikke tøys med det der, men det er bratte løyper i Vallefjemme.